Yes, da er det bare å gjøre oss klar, mister. Vi prøver med automat i dag. Ut for å holde kjøreferdighetene ved like ved Orkland Trafikkskole i Trøndelag. Ifølge trafikklæreren er eleven mer enn god nok nå. Han er helt klart på førerkort nivå. For eleven haster det. Han har tilbud om fast jobb nå i januar, men kravet er førerkort. Han har fått time til oppkjøring først mot slutten av mars. Så jeg har ikke bil og har ikke plan for å kjøpe bil, men jeg skal jobbe på en restaurant med matbil for å levere mat, så jeg trenger førerkort. Hvor lenge må folk vente? Nei, det kan variere. Det kan være opp i 3-4-5 måneder. Ifølge autoriserte trafikkskolers landsforbund er det betydelig frustrasjon over lange ventetider mange steder i landet. Verst er det rundt de store byene. Her i Midt-Norge legger Statens vegvesen ut ledig oppkjøringstima 10 uker fram i tid, hver onsdag på et bestemt tidspunkt. Da er det først til Mølla som gjelder. Ja, siden jeg er nordfra, så bruker jeg kalle det for en sånn Joker Nord. For da er alle trafikkskoler i hele Midt-Norge, alle sammen er inne, og da krasjer den her. Det er sensorkapasitet. Jeg har selvfølgelig sitt å si med den situasjonen vi er inne i. Vi har folk som er i risikogruppe. Vi har sensorer som blir satt i karantene av ulike årsaker. Og alt dette påvirker sensorkapasiteten.